Nå skal vi se spesielt på demokrati i Norge, og da spesielt av de sentrale myndigheter. Dere ser Stortinget bak der, og vi skal jo da se på hvordan ulike politiske system er organisert, da spesielt i Norge. Her ser dere da denne maktfordelingen, altså regjeringen, Stortinget og domstolene. Og det er da, kan si, grunnloven 1814 og vårt system som på en måte lager denne, kan si, tredelingen. Den preges av det som kalles parlamentarisme mellom regjering og storting, og at alle disse tre institusjonene skal være uavhengige av hverandre. Og da får vi det som kalles en maktbalanse. Altså at altså statsmaktene på en måte regulerer hverandre. Hvis vi ser på regjeringen spesielt, så har de da som ansvar å styre landene. Og det er jo den makten man har da, eller får, det er det som for så vidt da politikerne ønsker å oppnå, altså være i posisjon til å utøve politikk da på landsbasis. De tar initiativ til lover, de er på en måte har hendene på rattet. De kommer også med forslag til statsbudsjett, som er ganske sånn, kan si, førende i da hva som skal bevilges penger til. De har da ansvaret for utenrikspolitikken og statens eiendommer og virksomheter. Så de som til enhver tid sitter i regjering, de har da dette ansvaret. Når vi kommer til Stortinget, så er det da Stortinget som er den lovgivende makten. Det er også på en måte den bevilgende makten, det vil si at det er de som til slutt vedtar statsbudsjettet. Og de har også oppgaven å kontrollere da, gjennom parlamentarisme og på annet vis regjeringen og statsforvaltningen. Og så er det da domstolene, som da er et system med domstolpyramiden med høyesterett som øverste rettsinstans, langmannsrett og en tingrett. Nå skal vi se forholdet da mellom regjering og storting og begrepet parlamentarisme. Den mandatfordelingen dere ser over her, det er da Stortinget i 2023. Altså disse 169 plassene er fordelt med de partiene. Øverst så er det da statsministeren, som har sine, utnevner sine ministre, som leder sine departement. Og vi snakker om gjerne en regjering i flertall eller i mindretall. Eller det er ett parti eller i koalisjon med andre partier. Det er liksom hovedprinsippene rundt en regjering. Stortinget har da 169 representanter. Av det så utgjør 150, kan si det vi kaller direkte mandater, mens 19 av de er utjevningsmandater. Altså det er for å utjevne, kan si, litt urettferdig mandatfordeling i hvert fylke eller valgdistrikt. På Stortinget så har vi da en stortingspresident. Vi har stortingskomiteer som har en, kan si, en fordeling ut ifra da antall plasser man har da. Hvis du ser da på den mandatfordelingen der, så er det jo de største partiene som sitter i alle stortingskomiteene. Og så har man partigrupper, og det er da det antallet som er stortingsrepresentanter for hvert parti, som prøver å på en måte få mest mulig utbytte av sin politikk da. Parlamentarisme, det begrepet da, det betyr i praksis at regjeringen må ha stortingsflertallets tillit. Og som eksempel da med Jonas Gahr Støre, som representerer Arbeiderpartiet, så kan dere se da denne mandatfordelingen at han har, sammen med Senterpartiet, så har de da et mindretall
Altså de som både blir sett på som rødt, røde farger og det grønne. De er i mindretall og er Arla avhengig av støtte, gjerne fra SV. Og da får de kan si, flertall av disse 169 representantene. Så kan si, hvert valg gir da på en måte et nytt grunnlag da, for å danne en regjering. Og hvis eksempelvis da, SV er svært negative til den politikken som Arbeiderpartiet og Senterpartiet fører, så kan det ende da, det skal kalles mistillitsforslag. Og det betyr i praksis at hvis flertallet på Stortinget fremmer et mistillitsforslag, så velger regjeringen å gå av. Og det er også et annet begrep som heter kabinettsspørsmål, og det kan også Jonas Gahr Støre stille. Altså kanskje utfordre SV da, ved å si at hvis ikke den politikken vi gjennomfører nå, eller de lovene som vi ønsker det skal være, hvis ikke det Stortinget stemmer ja til det, så, og SV støtter det for så vidt da, så reiser de det som heter kabinettsspørsmål og truer med å gå av.